Når korøvelsen ferdig, så pleier vi alle å samles rundt alteret. Og så tenner Peter kanskje, eller Susanne, de to lysene på alteret. Og så synger vi til hverandre, må Gud velsigne deg, hvert minutt av din tid, hver en dag av ditt liv, må Gud velsigne deg. Og det kan dere være med hjemme, ikke sant, til vi møtes igjen. Må Gud velsigne deg, må Gud velsigne deg, hvert minutt av din tid, hver en dag av ditt liv, må Gud velsigne deg, må Gud velsigne deg, må Gud velsigne deg, hvert minutt av din tid, hver en dag av ditt liv, må Gud velsigne deg. Da sier jeg takk for i dag, til vi møtes igjen.